Hei kjære venner, og dere som kommer inn hit bare for å gjøre narr. Feel free to take notes. Irriterer dere dere over at den henger sånn? Skjevt? Det var synd. Jeg har vært hos Matilda på Norake Studio og fiksa håret mitt. Er så deilig å være fresh på håret. Så vet jeg aldri hvordan jeg skal ha håret mitt. Hvertfall ikke sånn. Altså, jeg er en av de som ser skalla ut med hestehale. Hestehale. Rart ord å bruke. Hårhale. Men i hvert fall, hei folkens, hjertelig velkommen til en ny video. For noen uker siden så spurte jeg dere på Instagram om dere hadde noen spørsmål som dere var redde for å fortelle mammaen deres. Og det var ganske mange spørsmål, så jeg tror vi bare jump in the question. Dette her er grunnen til at jeg ikke forteller mennesker jeg snakker med på Tinder om hva jeg driver med. Fordi da blir dette det de ser, og da blir man redd. Fordi det er ikke alltid at det er sånn her. God morgen! Så ok, la oss starte. Her er det en som spør om det er vanlig å bruke BH under sex, og det her kommer jo helt an på. Altså, de fleste har jo sex når de skal sove. Man sover jo ikke med BH, eller de fleste jenter sover ikke med BH. Ikke sov med BH, det er så deilig å lete tatas be free. Tatas. Men når man har sex, så liker man jo å ta litt på hverandre, og da er jo gjerne BH'en i veien. Men det tar du, kjenn på det, hva har du lyst til? Så jeg har alltid av BH, eller jeg går aldri med BH nesten. Lette tatas, bli fri. Men du gjør akkurat som du vil. No stress. Hvordan får man kjæreste på ungdomsskolen? Ja, veldig godt spørsmål. Hvordan kan man få seg kjæreste? Jeg tenker at hadde jeg hatt en datter som hadde lurt på dette, så hadde jeg sagt at kjære vennen min, da, eller sønn, vær den du er, og ikke stress, og ikke gjør deg til. Bare vær deg selv, og vær morsom. Trenger ikke være morsom. Man burde jo vise at man er interessert, men ikke bli sånn på, for at da kan man jo bli litt redd. Det kommer helt an på gutten. Men gutter på ungdomsskolen er jo livredd, de fleste i hvert fall. Så jeg tenker, ta det med ro, det er jo hyggelig å gi et lite over pulten i klasserommet. Neida, trenger kanskje ikke det. Vær rett frem samtidig ikke, vis at du er interessert, kanskje finne ut om han er interessert, og så kan du jo, jeg drev og sendte lapper i timen, fikk meg kjæreste, det var barneskolen, tenker man, da var det jo litt mer sånn. Se hva man henger med, kanskje du kan bli venner med noen i gjengen der, og så kan du, jeg refererer veldig til gutter nå, fordi at jeg, eller til jenter om gutter, eller til, ja, ok. Men jeg tenker, vær deg selv. Om jeg kan ut og drikke? Åh, det der evige spørsmålet om når man skal ta sin første alkohol, og om man skal snakke med mamma og pappa. Jeg anbefaler å velge å ha en åpen diskusjon med foreldrene deres om alkohol, nettopp fordi at når man går på ungdomsskolen, og er litt ung og vil drive og teste litt sånn. For det første kan det være farlig, fordi at en eller annen idiot kan putte noe dritt i drikka di, sånn at du kan hamne på sykehus, I don't know. Sånn at hvis du snakker med foreldrene dine, da at du kanskje får med drikke. Og så, jeg hater jo å være den her, men det er jo en grunn til at det er 18-årsgrense på øl og 20 på sprit. Det er jo en grunn til at hjernen min aldri utvikler seg, liksom. Det var mye alkohol. Ingenting å ha, liksom. Jeg er fremdeles 14 år. Men jeg anbefaler dere virkelig å ha en åpen dialog med foreldrene deres. Kanskje de sender med dere et par Smirnoff eller et eller annet, og så vet du at du er safe og ikke kommer til å dø i løpet av kvelden. Så kan de komme og hente deg, og så er det liksom så mye bedre, da. Det var jo mange foreldre til venner av meg som lot de drikke, og jeg var den eneste som ikke fikk lov, og det var så utrolig kjipt og sånn. Jeg tror foreldre er litt mer sånn oppegående nå, at ikke de sender sine 16 år gamle barn ut på fest. Men dere drikker jo allikevel, jeg vet jo det. Så, men jeg ville fremdeles snakket med de om det og hørt hva slags syn de har på det, fordi dere vet jo ikke hvordan de faktisk ser på det før dere er åpen om det, da. Kan man dusje med tampong? Det kan du så absolutt gjøre. Det er ikke noe farlig med det. Her er det en som ville spurt hvor mange hun har purt. Vil du virkelig vite det? Hvor mange personer mammaen din har hatt sex med? Ja, det... Hvordan skal jeg fortelle at jeg hadde tilbakefall med selvskading? Det virker som dere allerede har snakket om det, og det er jo dritbra. Nå er jeg stolt av deg at du har klart å snakke med henne om det. Og da tenker jeg at jeg skjønner at det kan være vanskelig å fortelle det igjen, fordi man er redd for at man skal skuffe dem, at sånn, åh, har jeg falt ut på igjen, liksom. Men sånn tenker ikke foreldre. Foreldre tenker, de vil gjøre alt i sin makt for å beskytte barna sine, så jeg tenker, du har ingenting å være redd for, og det er veldig fint at man er åpen med foreldrene sine om nettopp dette, fordi, som sagt, de vil ingenting galt med barna sine, og alt de ønsker dem er bra, så de vil gjøre alt for å kunne hjelpe deg, sette deg i kontakt med riktige mennesker som kan hjelpe deg. Fortell det som det er, rett ut. Og det tror jeg hun kommer til å sette veldig stor pris på at du gjør også, at, oi, barnet mitt viser såpass mye tillit, noe man egentlig burde fordi det er foreldre. Og jeg vet at det er ikke så
enkelt. Mine foreldre har jo også vært liksom, typ fraværende, og jeg vet at man ikke kan alltid stole på foreldrene sine og sånn, men de vil det aldri vondt, på en måte da. Jeg er gravid, what the fuck skal jeg gjøre? Kjære vennen min, takk for at du skriver det til meg, det setter jeg veldig stor pris på. Finn en voksen som du kan snakke med, som kan hjelpe deg å forstå hva det vil si å faktisk bære fram et barn, hvis det er det du har lyst til å gjøre. Og en person som kan hjelpe deg. Helsesøster er jo en person som jeg ofte refererer til at man burde ta kontakt med, nettopp fordi at man synes det er mye lettere å snakke med mennesker man ikke kjenner framfor foreldre, hvor man er redd for å føle svik eller skuffelse, og man har ikke et personlig bånd til helsesøstre. Men jeg vet at det er ganske mange som også har kontakt med tanter eller onkler eller besteforeldre, mye bedre enn foreldre. Men ting skjer jo med kroppen din, og 9 måneder går ganske fort, sånn at man vil jo se at du blir større hvis du velger å beholde et barn, og da får jo folk rundt deg vite om du har sett. Men hadde jeg vært deg, så ville jeg ha funnet en person jeg hadde snakket med, og så hadde jeg gått inn i meg selv og tenkt at, er jeg gammel nok? Jeg vet hvor gammel du er. Har jeg de rette redskapene? Har jeg i så fall folk som kan hjelpe meg med barnet? Har barnet en far som er villig til å være med på dette? Masse, masse lykke til, og jeg håper du tar det valget som er det riktige for deg. Kan du og pappa skille dere igjen? Nei. Uff, altså det verste jeg vet er når barn blir dratt inn i voksenkrangel. Det er noe barn og ungdom absolutt ikke skal være en del av, eller se, eller høre om, eller ha bekymringer for. Og foreldre som åpenbart krangler, skriker, og jeg håper det ordner seg for deg, og jeg håper at de klarer å oppføre seg rundt dere barna i huset, eller om det bare er du. Jeg er lesbisk! Og det synes jeg er dritkult at du har funnet ut av hva du er, og det burde du være stolt over å fortelle. Vi lever i 2020 nå, og det er flere og flere som tør å gjøre det, og det skal ikke være en sånn greie at man skal tørre å gjøre det. Det skal være sånn, du burde begynne i barnehagen, sånn, er det en gutt eller jente du ser på? At man ikke normaliserer at det er det motsatte kjønn man er forelsket i, skjønner du hva jeg mener? Og det er så mange kule YouTube-videoer på hvordan man kommer ut av skapet, eller forteller det til folk. Og det trenger ikke å være sånn. Men media og internett gjør dette her til en sånn litt større greie, og det er sånn, teit, synes jeg. Eller bare ta med deg en jente hjem fra skolen, og så sier du sånn, jeg møter kjæresten min. Hva er det hvite i trusa? Det er enten utflod, eller så er det noe som heter eggløs slim. Deilig! Og det er det slimet som kommer fra når du har eggløsning. Ikke noe farlig. Sånn er kroppen vår. Du blir vant til det. Her er den som skriver at hun ville spurt hvorfor hun slo opp med pappa. Og jeg tenker at hvis du er veldig ung, at det, kanskje det er ikke noe du forstår akkurat nå. Det er jo en avgjørelse voksne tar av og til, og det suger skikkelig. Hvis man liker å ha foreldrene boende sammen, selvfølgelig. Men det er jo noe du kan spørre om, hvis du er klar for å høre realiteten. Men det er nok en grunn til at hun ikke har fortalt det til deg, og det er nok for å skjerme deg fra tanker du ikke visste. Redd for å spørre om hun kan gi slipp på meg. Jeg bor ikke med henne. Og det her er jo alle foreldres mareritt når barna blir så store at de flytter ut hjemmefra. Fordi for et forelder så vil du jo alltid være ungen deres. Og jeg tror ikke du nødvendigvis trenger å fortelle at hun må gi slipp på deg. Men hvis hun er sånn som ringer deg hver dag og spør deg om hvordan du har det og sånn, så kan du jo fortelle henne sånn at «Mamma, nå er jeg så gammel. Jeg har flyttet for meg selv, og jeg er voksen nå. Du trenger ikke ringe hver dag. Det går veldig fint. Jeg setter pris på at du bryr deg om meg, men det går fint. Vi kan ringes 2 ganger i uka, for eksempel. For jeg tror det er ganske vondt for en forelder å få høre at mamma kan gi slipp på meg, for det kommer hun ikke til å gjøre. Jeg tror at jeg trenger terapi, men vet ikke hvordan jeg skal spørre mamma. Da vil jeg ha sagt, halla mamse pams. Eller det trenger ikke være sånn da. Kan vi sette oss ned, eller gå en tur? Da er det litt lettere, fordi at når man går en tur, så sitter man på en måte ikke overfor hverandre, redd for den her stillheten, eller du ser hele tiden hvordan hun reagerer. Men hvis du går tur, så går dere liksom ved siden av hverandre. Kan du si til henne at du føler deg på et visst sett? Og så sier du at jeg tror det ville vært veldig godt for meg å ha hatt noen profesjonelle å snakke med, fordi jeg er litt redd for meg selv, eller jeg har tanker som jeg ikke har lyst til å snakke med deg om, men som en profesjonell kan kanskje hjelpe til med. Det er fryktelig mange som skriver at de er redde for å fortelle mamsen at de er bifile, homofile eller lesbiske, og jeg var jo faktisk for noen måneder siden, så var Tor Olav i Oslo, altså min fosterfar, hvor jeg plutselig var litt i tvil, og så sier jeg sånn, vet du hva, jeg er litt sånn her, er jeg bifile egentlig? For det er en jente jeg driver og ser på. Jeg sa det så casual som det, fordi det var en jente som jeg syntes var liksom litt interessant da. Da sier han sånn, ja, men det er jo bare å snakke mer da, med hun og se om du føler noe, eller... Og det var liksom ingenting inni meg som ga motstand i det hele tatt. Jeg bare,
Men utifra den erfaringen jeg har, så gainer det veldig at jeg er, har vært ærlig om ting og tanker jeg har i hodet mitt. Og det er foreldrene deres. Jeg vet at det er mange foreldre som fremdeles lever i steinalderen og tenker at dette her er feil. Men bare vit det selv at det ikke er feil, for det er ikke det. Og det er bevist så mange ganger. Kjærlighet er fucking kjærlighet, det er en liten del av deg. Fordi det å på en måte gå rundt hjemme med en så stor hemmelighet ødelegger deg over lengre tid. Så tenk så mye livskvalitet du får da ved å fortelle dette rett ut. At hun ødela meg psykisk, og at jeg nå går til psykolog på grunn av dette. Det er mye jeg har lyst til å fortelle mammaen min om også, som jeg ikke helt tør. Nettopp fordi at jeg er redd for å såre henne. Og jeg tenker at det er greit at det er sånn. Man trenger ikke være 100% ærlig om sånne ting hele tiden, tenker jeg. Fordi selv om ting har vært som det har vært, så er man jo fortsatt glad i foreldrene sine til et visst punkt. Ja, jeg regner med at psykologen din sikkert har snakket om du trenger å konfrontere henne med det eller ikke. De rådene som jeg har fått da, det er at jeg trenger ikke foreldrene mine på samme måte som det jeg gjorde da jeg var 18-19 år gammel. Og at av den grunn så klarer jeg å move on og la det ligge der. Men det har krevd terapi det også for meg. Men jeg vil bare si at I know your feeling. Veldig godt, og det er veldig vanskelig fordi man vil skåne foreldrene sine. Men du er veldig sterk da, og jeg er stolt av deg som har søkt hjelp. Hvorfor hun prioriterer kjæresten sin foran barna? Ja, au. Men det fortjener hun å høre. Det fortjener hun virkelig å høre, og det synes jeg du burde si til henne også, fordi at det skader deg over lengre periode. Man føler seg nesten mindre verdt. Åh, nei. Si det til henne. Åh, fikk jeg skikkelig vondt av deg. Jeg håper det løser seg. Hvorfor vil ingen være venn med meg? Da vil jeg fortalt det på en litt sånn måte at alle er blomster på en eng, og noen blomster ser fine ut sammen, mens andre ikke gjør det. Og at man bare må lete etter sin riktig blomst. Nei, men jeg har hatt veldig mange venner opp gjennom livet mitt. Jeg har ikke hatt veldig mange venner, men jeg har hatt mine venner. Og jeg har dumpet flere av dem, nettopp fordi at de enten drar meg for energi, har veldig ulike verdier enn det jeg har, får meg til å tenke dumt om meg selv. Det finnes alltid mange for en person. Man er bare nødt til å åpne øynene sine litt mer og gi ting litt flere sjanser. Pappa. Pappa jobber i barnehage. Sitter i barnehagen, noen barn vil hilse på deg, FaceTime. Hæ? Hvis folk i barnehagen ser på videoene mine, det orker jeg faen ikke. Som vet hvem jeg er, 6-åringer. Hva faen? Kan vi ringe? Hehe, 3-4-5? Hæ? 3-4-5-åringer som følger meg på YouTube. Hvor er foreldrene? Vet de hva jeg driver med på denne YouTube-kanalen her? Hei, Nelly! Hei! Jeg står midt i en video, ja. Se, det er jenta mi, da. Hei, hei. Så mange? Hallo! Hva gjør dere nå, da? Ha det! Hva i alle dager skjedde nå? Jeg tenker at vi avslutter videoen der, fordi den har begynt å bli ganske lang. Men jeg håper at dere likte den, og jeg håper... Det var ganske mange, faktisk, som skrev «Ikke noe spørsmål, vi har kjempegod kontakt», og det gjør meg så glad. Og noe jeg absolutt anbefaler alle. Jeg klarte det med min mamma til et visst punkt, og det jeg ikke klarte med henne, det snakket jeg med enten en... venninne om, eller en kompis. Men det var fordi at vi fikk ikke råd, så mye råd. Det var ingen influencer i Norge da jeg gikk på ungdomsskolen som kunne svare på det. Jeg tror ikke influencer var en greie for 10 år siden, liksom. Så vi fikk så litt informasjon om hva vi burde gjøre, så ting burde bli bedre fremover, og jeg håper det, at det blir det for dere også. I love you guys. Vi snakkes in the next video. Stay tuned. Ha det.